Da jeg forstiller meg granskere, forstiller jeg meg mamma og gubba. Og nå får jeg se at jeg har noen spørninger. Hva gransker du? Jeg gransker jo hvordan først bøten lærer seg å ta seg og lese mål. Hvordan gransker du? Først nå så leser jeg riktig om hva andre har skrevet om det her. Så skal jeg gjøre et spørningsskjema til først foreldre, som de skal svare på hva det er bøten doa. Og siden så skal jeg skrive noen greiner om det. Hvordan langt du gransker? Jeg har bare gransket 2 uker, så jeg er ikke ganske langt. Hva er det langt der? Atlandet mer at finne ut av hva det først bøten doa til hver tog. Hvor skommel det at det doa til dem som sier bilder eller mamma eller hvor skommel det at det skilja hvis man sier vitt det eller ta brei ganske. Hvor skommel det da? Hva er det vanligt? Hva fikk du til å granske? Det som fikk meg til å granske det var det at jeg har arbeidsvis nere i flere år i bøttene og bøttene som er tropplegger ved oss. Så helt det er veldig avhåverst å finne ut av hva det som først bøtten vanlige doa. Er det stort til å granske? Jeg tror det er stort. Men det var det ordentlig. Jeg har gransket i noen forskjellige, men bant for togene gransker jeg i oppsjåfiske. Og til i høysatt om makreller og silt og svartsaft og omgårve til den fisken. Hvordan gransker du? Akkurat her som føren færer vi ut vi rannsakningsskipen eller øreskipene og takker prøver av det som skulle ha prøver av. Og opparbeide prøvene og så sammen med utslitene. Hvordan langt du gransker? Jeg har granskat i tillsammans 12 år, men jeg har haft mina granskar utbygging i 5 år. Hva er det du funnet det av så tog at du gransker? Det senaste jeg forsøkt funnet det av til at jeg har granskat i føyene til oppsjåfiske. Oppsjåfisken det forsøkt mer eller mindre samme kurser silte makreller, men at det kanskje ikke kappar så øyne om føyene vi til at det i øyne institutspunkt av Ernon, og vi til at kanskje makrellen en overreaksjon med at silten som noen nyrre, kanskje ikke kappar så mye om føyene som vi vant. Hva fikk du til å granske? Forvittne, kanskje. Til å si at det er noen ting som jeg helt var avhåverdt, som burde bli kannet nærmere, som jeg ikke visste, så får jeg ganske teimen. Og vi tar man så kom fram til noen urslit og fann det av omkring, så finner man det av øren ting som man ikke vet. Og så rønner man at det fra ganske bøyer i teimen, og så det, og enda lennig med å legge ganske, så det var simpelthen forvittende. Det er stort til å granske? Det er stuttligt og spennende. Eller kan si at så stuttligt, men stuttligt, men spennende, særlig spennende. Vi tar at man slipper at gjøre det som man brenner for det, og arbeider, altså arbeider vi tog som man faktisk brenner for, så tog det bare spennende og stuttligt. Takk for det. Det er så. Det er en ting man kan granske i Førjun. Man kan granske i herfrøye, helsefrøye, søvfrøye, løyfrøye, malfrøye, nomsfrøye, samfølge, bokmenter, atrunna, og så kommer jeg granske til mulig noen ting.